Nå skal vi over til hvorfor vi har Steffen og Anne-Marie i studio her. For noen dager siden, jeg tror i hvert fall at det var for noen dager siden, så var det en av lærerkollegaene dine på Varafjell som fikk en lys idé. Ja, det var en av medielærerne, Ragnhild Kleppe, som så en video som var så artig at hun sendte en melding til Maj-Britt Haugland, som er videoekspert og filmlærer på skolen. Om ikke dette her var noe som vi kunne lage for lærerne. Hva er konseptet? Det var det at vi lagde en historie, eller Ragnhild lagde en historie med masse ord, og så filmet alle lærerne seg selv med hvert av ordene. Ikke alle lærerne, men flestparten av lærerne. Og de ordene da handlet om samhold, og at vi savner elevene, og at vi ønsker at de har det bra, og at vi gleder oss til å komme tilbake på skolen og være sammen med dem. Ja, Steffen, har seerne grunn til å glede seg til å se videoen her nå? Absolutt. Alle jeg har hørt med på Varafjell synes at denne videoen har vært helt fantastisk, og det er nettopp sånne kjekke videoer med gode budskap fra lærerne vi trenger nå. Ja, det er feel good, så det holder. Vi må kikke på den her. Ja, meget bra. Anne-Marie, jeg må innrømme at jeg datt av og til litt ut i setningene der, for det gikk av og til litt lange tid mellom hvert ord, så jeg fikk ikke helt strukturen med meg. Men du fikk en masse god følelse av å se dere der ute i naturen. Og, ja, du satt vel og stekte pølser, var det det du holdt på med? Ja, da, jeg satt og grillet pølser, og så hadde jeg med meg dette ordet som var mitt da, ja. Som var elevene. Ja, har du fått mange gode tilbakemeldinger du gjorde? Ja, virkelig. Og lærerne synes jo det var så gøy. Og det var en god idé. Og, ja, og dere filmet, var det familiemedlemmer som filmet hverandre? Og, ja, litt forskjellig. Og, filmet med mobiltelefon, og så sendte vi filmsnuttene da, til filmlærer Maj-Britt, som satte alt sammen og satte på musikk. Og, ja, det må jo ha skapt et ekstra samhold dette i dager hvor dere ikke ser hverandre ellers. Ja, det var skikkelig gøy å
det var så mange lærere som liksom ble tent på ideen og hadde lyst til å være med en gang. Ja, det virker som om det er et godt miljø på Varafjell. Når man ser hvor hyggelige lærere det tydeligvis er der borte i alle fall. Ja, vi kan ikke klage på hverken lærerne eller miljøet. Og når lærerne på Varafjell tar et så bra initiativ og lage en video med et så godt budskap til oss eleverne, så tenker jeg det viser hvor glad lærerne er i oss, og at selvfølgelig oss elever er glad i lærerne. Ja, for jeg gjør altså dette for å oppmuntre dere i en litt tunge tid. Sånn for deg personlig, har det virkelig gått inn på deg at du må sitte hjemme alene og studere og ikke få den vanlige kontakten med lærere og med elever? Det har det. Det er jo utrolig mye kjekkere å kunne sitte i et klasserom og kunne møte læreren ansikt til ansikt, kunne diskutere ting med medlever. Og det å gjøre det digitalt, det går jo, men en mister mye av det menneskelige med undervisningen, som rett og slett gjør det litt tyngre og litt kjedeligere enn vanlig undervisning. Hvordan er det tekniske, siden jeg ikke går på skolen? Er det bare læreren som er i bildet, eller må dere kle dere opp i tilfelle dere plutselig kommer i kamera? Nei, det varierer litt. Vi sitter jo på et internettprogram, Microsoft Teams, der lærerne har på kamera og kjører gjennom en PowerPoint og kanskje diskuterer litt med oss. Også skal vi jo ha på kamera. Det er kanskje ikke alle som er så flinke på det, men jeg tror de fleste prøver å forberede seg godt til skoledagen. Ja, men jeg har hørt rykter om at det er mistenkelig mange som ikke får kameraet sitt til å funke. Er det på grunn av at de ligger i pushen i senga og har undervisning, eller? Det får vi jo ikke vite da, men det er som de sier, det er mistenkelig mange som har litt sånn problemer med kamera på PC-en for tiden. Men hvordan trives du som lærer i denne undervisningssituasjonen, hvor du altså må sitte hjemme hos deg selv og ser noen av eleverne på skjermen? Ja, nei, det går. Vi møter jo liksom elevene til hver time på Teams, på videoprogrammet, og tar fravær. Og så må vi jo gå gjennom stoff, og det er ikke det samme som å snakke til elevene i klasserommet. Som Steffen sier, så mister vi liksom feedbacken, vi mister muligheten til å ha den samme type diskusjon, og det blir liksom av og til som å snakke til en vegg. Ja, det kan jeg tenke meg. Så vi føler jo at ikke vi får gitt elevene like god undervisning. Men hvordan funker det i praksis da? For alle fag har jo sine særpreg. Hvis dere skal ha gym for eksempel, blir en da oppfordret via videoen at nå, om en time ser vi tilbake her i Teams, men nå skal dere ut i sko. Hvordan virker det? Akkurat i gym, det vet jeg ikke, for jeg er ikke gymlærer. Nei, du er medielærer. Jeg er medielærer. Så vi har jo elevene, de holder jo på med sine filmprosjekter. Men det er jo, de må jo gjør om på prosjektene sine. De kan ikke gjøre det i intervjuen som de hadde tenkt. De må kanskje få nye oppgaver. Så det er litt arbeid av og til med tilpassning. Men tilbake til gymspørsmålet mitt. Hvordan gjør dere det? Nei, vi har fått detaljerte øktplaner fra vår gymlærer. Og så må vi rett og slett filme oss selv mens vi gjør det i øktene. Og da står vi og tar burpees og armhevinger og sit-ups. Mens læreren da kan se de videoene i ettertid, og kan se at vi har gjort det vi skal. Må gjøre det skikkelig for det, altså. Må gjøre det skikkelig, og det er jo mulig da å telle hvor mange burpees og jumping jacks vi tar. Så det gjelder å ikke telle feil. Ja. Nå er det halvannen uke dere har hatt en hjemmeundervisning. Ja, i to uker er det nå. Ja. Nå snakkes det jo om i de ytterste kommunene langs kysten her at en gjerne slipper opp igjen og åpner skolene igjen på rødt nivå etter påske. Jeg får spørre deg først, er det forsvarlig, synes du? Nei, jeg tror ikke jeg er i noen posisjon til å bedømme det. Jeg håper du skal skje på å si det sånt. Jeg håper jo at det er lave nok smittetall til at det er forsvarlig å gjøre. Men om det er forsvarlig, det vet vi jo ikke enda helt, og vi må jo bare stole på
ekspertene når det kommer til det. Jeg ser jo i kommentarfelt og sånt, selv om det kommer voldsomt mye løye der, at folk synes det er galskap å åpne. Nå har vi vært så flinke her og fått ned tallene, forhåpentligvis i alle fall. Og så skal vi slippe opp igjen og gjerne ødelegge det. Er du med på den tankegangen, eller? Jeg vet ikke. Jeg føler det har liksom flere sider. En ting er at man må jo kanskje bare stole på helsemyndighetene, at det de sier, at det er forsvarlig. Og så er det jo dette med det er tøft for ungdommene å være hjemme så mye og ikke få treffe hverandre. Skolen er en veldig viktig møteplass utover det å gi kunnskap og sånn, så er det en sosial arena, så, og de trenger å treffes. Ja, soleklart. Steffen, har du kjøpt, heter det Røssa Drekt i år, eller? Ja, nei, det har jeg ikke. Ja, du har gitt opp, liksom? Jeg har gitt opp. Jeg er nok ikke veldig aktiv der, men jeg tror det er mange som har lagt russetida på, i hvert fall vent. Hvor trist synes du det er? Nei, jeg synes det går helt greit, men jeg vet at det er mange som synes det er ganske trist, for det er mange som har sett frem til å bli ferdig på videregående skole, og bli ferdig med en god grunnutdanning, og for å kunne feire det på en god måte. Hvis du har kjøpt en buss til 500 000, så begrenser det hvor lenge du kan kjøre rundt i den bussen. Ja, det er kanskje det. Ja, sånn personlig da, når du er ute og handler, og ikke, jeg tenker ikke på lærerkarrieren din, men ellers, er du halvengstelig om dagen? Er du utrolig sånn, påpasselig med å bruke munnbind? Hvordan oppfører du deg om dagen? Jeg merker forskjell nå i siste tiden, når alle begynner å gå med munnbind i butikkene. Da føles det liksom mye nærmere. Før har jo det vært i storbyene, så der har de gått med munnbind overalt. Men Haugesund har jo vært så beskyttet og forskånet for viruset. Det er først nå det siste jeg liksom kjenner litt på frykten at det kan faktisk spre seg mer enn det det har gjort. Det er litt spesielt til dere der, for noen få måneder siden så snudde vi oss omtrent etter folk som gikk med munnbind i Haraldsgata. Nå snur vi og sitter de som ikke går med det. Det har forandret seg 100%. Ja. Er du, hvor engstelig er du personlig når du hører om at flere ungdommer blir smittet enn tidligere? Ja, nå er jeg såpass heldig som jeg er ung da, og som mest sannsynlig hadde overlevd koronaviruset ganske greit, men det jeg tror de fleste unge bekymrer seg for, er jo det å gi smitten videre til noen eldre, til andre familiemedlemmer som kanskje er i risikosonen. Dere skal bli sittende litt grann til før vi får nye gjest her i studio, men nå skal vi til livet på stadion, for det går videre sin skjeve gang, det til tross for koronaen. I dag er vi kommet til episode nummer 7.